Amazonas jungelen bodde det tre små dyr. Det var ingen katter eller kakelakker, men tre ålreite kyr. En gang så skulle de tre små vise menn reise og besøke den. De hadde med noe myrra og kjøttkaker til dyra, men de fant ikke frem. De tre små kyr var mester i å kamuflere seg. De trengte ingen love for å kunne sove. De bodde i et lite fuglerei. Dessverre så slutter historien trist om disse tre små kyr. De kledde seg ut som meitemark. Det var ikke særlig smart, for fuglene trodde det var mat. Dyne de Amazonas jungelen bodde det tre små kyr. Nå er de svære døde, de ble forvekslet med fugleføde. Disse tre sympatiske kyr, disse tre sympatiske kyr.